Er det en katt? Er det et kryp? Nei, det er kattekryp. Hei, kattekryp her, og velkommen til en ny video på min kanal. Siden det har vært en stund siden sist, så lager jeg en ny GTA-video, for det er det dere vil ha. Dere vil ha GTA-video. Ja, jeg vet, jeg vet det. Jeg vet 17. mai er over, men i dag er vi russ! Vi er de siste russene som er igjen, og vi bare fester helt vilt! Ja! Er de eneste russene... Hva? De bak meg så... Så bak meg så ser dere, jeg kan presentere dere for mine medrussus. Det her er da Gunnar, og det her er Leif. Så i hvert fall nå skal vi gjøre noe gøy, vi skal ha det moro, vi skal være russere, og vi skal ha det gøy. Vi er fester her og har det moro. Jump, vi er de kuleste russene i hele russen Norge akkurat nå, fordi alle de andre har gitt seg, men vi har ikke gitt oss, nei. Vi har ikke gitt oss, nei, det har vi ikke gjort, fordi vi er så kule, så, nå faller jeg ned, åh, der er jeg, ja, ok. Gutta, skal vi ta noen karuseller og sånn, eller skal vi lukke en døra på bilen, sånn. Vi skal ikke feste før kvelden, så det går fint. Røyker! Jeg så at du røyka! Ja, ta den! Au, ikke som meg da! Halla, kan vi ta karusellen her? Vær så snill, vi har skikkelig lyst til å ta karusellen. Gunnar, han svarer meg ikke. Kan du slå den, Gunnar? Nei! Du feil... Au! Gunnar, ikke som meg da! Der får du for å ikke svare russen. Skal jeg tråkke på hodet? Jeg tråkker den på hodet. Leif! Du må bli med å tråkke på den. Leif! Røyker! Jeg bare... Jeg karateslo deg, Leif. Nå setter vi oss på. Gunnar, kom da. Sitte her sammen da, hvis ikke så blir det kjedelig å ta hele greia alene, Gunnar. Gunnar! Gunnar! Nå kjører jeg på deg, Gunnar. Sånn går det. Det var for jeg hadde det morsomt alene. Jeg kan skrike. Wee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 e
Gunnar! Det er skikkelig ensomt å gjøre det alene. Ta karusell og sånn. Gunnar, jeg savnet deg. Hvor er Leif? Der er Leif. Hei, Leif. Skal vi dra og stikke og rulle litt? Leif, du kjører først. Gunnar og Leif, da må dere slutte. Gunnar og Leif, slutt da. Vi skal dra, vi skal rulle. Vi tar en el i hagen ned her. Sånn. Nei! Ikke gjør sånt! Gi! Nei, vi tar ruller. Gunnar! Gunnar! Det er ikke greit, altså! Krasjer ikke min bil! Sånn skjer det da. Nei! Gunnar! Nå drar vi videre. Leif, du kan kjøre. Det er bare at Gunnar er en idiot mot meg. Nei. Vi må ta han. Kom, bli på å ta han her da. Han står i veien for oss når vi ruller. Gunnar, du tar den. Ja! Yes! Nå går vi inn i bilen igjen. Nei, Gunnar! Ta han! Han krasjer inn i bilen våre. Ikke slå hverandre av det. Dere må ikke... Gunnar, du drepte Leif! Å nei, nå... Politiet er etter oss, gutta! Vi må dra, gutta! Gutta, vi må dra! Politiet er etter oss! Yes, da er vi klare for å ta russeknute. Her står det tre golfbiler. Det er akkurat nok til oss tre. Russeknuta er å hoppe over denne vannet her med golfbilen. Dere ser den broa der nede. Jeg prøver først, og så er det dere to etterpå. Hvis vi greier å hoppe over, så blir det russeknute. Ja! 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 I russ! Nå er det deres tur! Nå er det deres tur! Åh! Yeah! Det greide da, det er sjukt bra! Yes! Give me five, da! Give me five! Au! Rulle, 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 rulle! Vi må ha noe å drikke på festen, så da stopper vi innom her først. Cola. Jeg har kjøpt cola, gutta. Nå kan vi kose oss på russefesten og sånn. Halla! Jeg skal bare kjøpe sekk, jeg, for at jeg trenger sekk og sånn. Måtte bare inn på russebutikken og kjøpe sekk. Jeg måtte ha noe å ha drikka i. Nå skal vi feste, fordi vi er russ. Og... Pass deg! Du er på broa!
Gikk det bra med deg? Det var ikke meningen! Traff jeg to! Det var ikke meningen å kjøre på deg! Unnskyld! Ingen så det. Ikke noe politi etter meg. Ok, det er fint. Jeg kan ikke la det ødelegge natta. Jeg må på fest. Jeg må på fest og feste og sånn. Ha det gøy. Halla, gutta! Hva skjer, da? Lenge siden sist, ass, eller... Hva er det han har gjort for noe? Han røyker! Sånn skjer, da! Yeah! Whoop, whoop! Det er stemning med rust, da. Drikker du øl? Det er russetida, det er bare én gang i livet, så det er greit, ok. Se på alle folka der oppe. La oss bli med på festen. Halla, folka, kan vi være med? Vi er russ, altså. Altså, jeg vet at man ikke er russ lenger, og at det er liksom for sent og sånn, egentlig. Men vi tenkte at hvorfor ikke være russ lenger når man først er i gang? Ass. Å, nei! Au! Au, vi brenner! Han brenner! Vi må bli russedøpt, alle sammen. Vi har jo glemt å bli russedøpt. Vi gjør det til havet. Ditt russenavn vil fra i dag av være Smutsy Sherry. Veldig bra. Kom tilbake. Nå er det din tur. Du kan være Duffman eller noe. Da har vi Smutsy Sherry og Duffman. Det er russenavnet deres. Det er så synd med han her, altså. Han virker som en skikkelig kul type. I dag... drar du til himmelen. Jeg kommer alltid til å savne deg, mann. Sånn. Jeg tror det var en ganske bra seremoni. La oss gå og drikke rundt bålet. Tjøl! Jeg er ikke full i det hele tatt. Skal dere ha feste på båten, eller? Vi kan dra feste på båten, da. Cola. Nam, nam, nam. Hvor er Smutsy Sherry? Er den der borte? Ja, den er grei. Wow! Nå er den beste balansen, Duffman. Vi må prøve å hoppe en gang til nå som vi er så mange på båten. Nei, det er feil vei! Wow! Å, hjelp. Om dere hadde sett skjermen nå, så hadde dere sett at jeg er alt for full til å kjøre båt sånn, egentlig. Her er båten min. Kattegrip, skule, båt, russebåt. Å, det er så chill å være russ, ass. Blir dere med inn en tur? Eller vi kan, det er faktisk mye mer å drikke inne, så vi kan faktisk bli fulle, liksom. Jeg tror det er noen druesaft. Går det bra, Smutsy Sherry? Jeg skal bare ta ett glass til, så er jeg ferdig, ok? Da går det fint. Å! Opp. Og da sier jeg... Se vi danser og Smutsy Sherry. Det er fest på gang. Det er alt for full, Duffman. Alt for full nå. Det er så teit ut, Duffman. Du har så gigantisk hode. Hodet ditt er kjempesvart. Et glass til. Siste glass mitt nå. Ikke ta bilde av meg, da. Nei, du må ikke ta bilde av at jeg snikker. Nei, du skal ikke... Sånn, det var siste glass mitt, altså, men... Nei, au, ok, ja. Gutta, jeg husker ikke noe fra i går, jeg husker ikke noe. Hva skal vi gjøre nå? Vi må gjøre noe kult. Vi kan kjøre helikopter. Jeg har helikopter her. Er du full fortsatt, Smutsy? Oi, sass. Jeg spytta masse. Æsj. Kom igjen, da. Nei! Å, nei! Det var ikke meningen. Nei, Smutsy! Halla, kameraet sluttet å filme en stund, så vi ble borte litt. Vi må finne noen kul sted å henge, for at det hadde vært kult å bare ha et kult sted å henge, liksom. Vi bare går ut der, ja. Hun har røde bukser, hun er russ, hun også. Er du russ, du også? Vi vil henge med deg. Det hadde vært skikkelig kult å henge med deg, liksom. Men du har på deg hatt. Du må ta deg hatten. Kan du ta deg hatten, vær så snill. Hipster! Sånn, hun har ikke hatt på seg lenger, gutta. Nå kan hun være med oss. Hallo? Vi bare lar henne sove litt. Ikke klapp, shh! Folk kommer til å skjønne at vi har gjort noe gærent hvis du driver og klapper, sånn. Hipsterbygg! Det er hipsterbygg! Det har briller og nese! Akkurat som en hipster! Hipsterbygg! Brenn! Au! Jeg brenner! Veggen her prøver å spise meg opp, jeg sitter fast. Gutta, vær så snill da. Nå skal vi sjekke hvem av oss som var den beste balansen. Ok, den som var den beste balansen vinner.
jeg tror det var meg. Du og meg, oss to, liksom, du og meg på fest, liksom, for at det, altså, jeg er russ da, du ser på buksa mi, og at jeg har norsk flagg på ryggen og sånn. Så hvis du har lyst til å være med på fest, bare du og meg, liksom, så kan jeg sikkert ordne det, liksom. Sorry, jeg bare glem det, gutta er her. Det er så typisk det å drive og slå ned de jeg driver og flørte med. Nå skal vi dra til stranda på fest. På stranda. Vi kan jo henge her da, med de folka her. Vi kan jo henge her og feste liksom. Hva er det dere peker på? Ok. Jeg vet hva dere vil at jeg skal gjøre. For at han er en røyker! Sånn. Vet du hva, Smoochie Cherry? Jeg synes det er veldig koselig å være russ med deg. Det er veldig sånn... Jeg synes vi har hatt en utrolig kul tid sammen. Så la oss ha det morsomt videre. Er dere klare? Åh, det er fan! Åh, yeah! Du var flink da, og det er min tur! Au! Åh, det var nesten at det sto Smoochie Cherry. Hva er det dere driver med? Hva er det dere driver med? Hva er det dere peker på? Røyker! Sånn går det når du røyker! Han har muskler! Han slår meg, gutta! Gutta, han slår meg! Du slår ikke meg, ass! Du slår ikke meg, da ta gutta mine deg! Yeah! Nå henger vi, gutta. Nå er det gøy, nå er det artig. Hva er det dere driver med? Står du der og røyker? Det er ikke greit! Dumt å røyke, da får du slag! Du må ikke ta bildet av han. Du må ikke ta bildet av Duffman. Duffman slår deg. Ikke ta bildet av Duffman. Han blir fort sinna! Se hva han driver med. Ser du hva han driver med? Ser du hva han driver med? Ser dere hva han fyren er oppe og driver med? Han driver og tar bilder av oss. Han driver og tar bilder av oss! Duffman er sinna, skjønner du. Duffman, han tåler ikke å bli tatt bilde av. Smoochie Cherry, du røyker! Du røyker! Er ikke greit, Smoochie Cherry. Duffman, du røyker! Ok. Da er du død, ok. Nei, jeg drepte hele gjengen. Det var sluttet av videoen. Jeg håper dere alle likte videoen. Selv om en stor del ble borte. Jeg vil si at den morsomste delen ble borte, men det kommer jeg ikke til å si. Jeg håper dere likte videoen. Klokka er nå 3 på natta, og derfor kommer videoen til å komme ut en dag senere enn egentlig skulle. Men jeg håper det går greit. Alle som ser denne videoen her må trykke på like-knappen. Det er en regel fra nå av. At hver gang du ser en video, så må du trykke like-knappen. Fordi jeg vil også ha likes. Legg en like, kommenter i kommentarfeltet, abonner på kanalen hvis du ikke hørte det allerede. Så snakkes vi i neste greie lager. Tusen takk for at dere så på. Jeg er utrolig glad i dere. Kattegryp ut.